Ut av tåken som strømmer opp fra Akerselven kommer en høy mann til syne. En fyrstikk kaster et fort skjær over det skarpskårne ansiktet med de gjennomtrengende grå øynene. Det er ham, tigeren fra Tigerstaden, politietterforskeren hvis motto er «Forbrytelse lønner seg aldri». Knut Grimm. Våkne, pappa! Hva? Du må våkne, det er noen utenfor! Hva? Jeg synes jeg hørte noe. Så kikket jeg ut gjennom vinduet, og så jeg en skikkelse som snek seg frem mot verkstedet. Verkstedet? Kom hit til vinduet og se selv. Ja. Det skulle være lett å se mot sne... Nei, klipper jeg nå? Jeg ser ham. Han er utenfor døren, i skyggen. Det virker som han fikler med låsen. Jeg ringer politiet. Jeg gjør det, jenta mi. Og be dem ta med seg en ambulanse. Ambulanse? Herregud, pappa, du har ikke tenkt å bruke haglen. Vent da, Rakel, vent litt bare. Hva? Han har fått opp døren. Nå går han inn. Ha! Der fikk du den, min venn. Var det et skudd? Et selvskudd, jenta mi. Er du gått fra forstanden? Når politiet nekter å beskytte meg, må jeg gjøre det selv. Men selvskudd? Han er ikke død. Der kommer han ut igjen. Men nå er han ikke så lett til bens lenger. Pappa! Ja, nå kan du ringe politiet. Og glem ikke ambulansen. Knut Grimm. Nå følger episoden «Det sorte gull» av Jan H. Jensen. Desember 1936, årets mørkeste dag. Orkan raser over Vest- og Sørlandet, det er oversvømmelser i Bergen. Men restaurantstreiken er avsluttet, og førjulstemningen i Oslo-politiets hovedkvarter i Møllergaten 19 er ganske lys. En russisk revolusjonær i ufrivillig eksil i Norge skal deporteres, noe som vil fjerne et av de problemer etaten har hatt å slite med. Et annet problem, storforbryderen Thomas Ryr, sitter for øyeblikket i varetektsarresten i bakbygningen, tatt på fersk gjerning under forsøket på å stjele Tidemann og Gudes brudeferden i Hardanger fra Nasjonalgalleriet. Som motiv har Ryr oppgitt følgende. En ekte kunstskjønner som jeg kan ikke tillate den slags vederstyggelighet å henge fremme til offentlig beskuelse. Det er derfor med god samvittighet oppdagelsesavdelingens tre musketerer, fullmektig Knut Grimm, betjent Harald Brede og overkonstabel Finn Jerven, kan tillate seg en avslappet stund på førstnevntes kontor med kaffe og napoleonskake, overbrakt fra restaurant Justisen i Pløens gate. Liten skvett med noe sterkt opp i kaffen, og så ville dette vært perfekt. Jeg har med dine forbindelser til Totenbredd. Kom inn. Ja. Og ryser igjen? Neida, Ali. Vi sitter bare og fortærer våre laurbær. Dessverre slutt på kakene, fullmektig, men vi kan jo by på en sukkerbit. Takk. Jeg har spist frokost for ikke lenge siden. Som familiefar så bør jeg vel forlate festen før du tar av fullstendighet. Så hvis du ønsker å snakke med Grimm under fire øynene, Jerven? Nei, dette angår dere også. Som herrene vet, skal Trotsky ekspederes ut av landet, og jeg skal ledsage ham på ferden. Ja. Hvem skal overta problemet? Meksikanerne. Hvilket betyr at jeg blir borte en stund og må overlate et annet problem til dere. Professor Wassermann, det er oppdagelsessjefens ønske at dere overtar. Han mener visst nok at saken bør ta seg alvorlig. Wassermann? Ja, er det han skrullingen som tror at bolsjevikene vil bortføre ham? Alle vil bortføre ham. Tyskerne, brittene, anarkistene, kamorran, frimurene og Tammany Hall. Alle er ute efter ham, med mulig unntak av Eskimoene og Oslo Skøyteklubb. Eller mer korrekt, de er ute efter oppfinnelsen hans. Jeg har bare så vidt hørt om dette, men sorterer ikke saken under Akerpoliti. Wassermann insisterer på at vi tar oss av den. Og Akers politi er bare glad over å kunne overlate mannen til oss. Hva er det egentlig han har funnet opp? Det overlater jeg til ham å drive dere til vanvidd med. Vårt problem er ikke oppfinnelsen. Vårt problem er at noen faktisk er ute efter den. Mens dere satte håndjern på Thomas Ryr, benyttet en ukjent mannsperson natten til å bryte seg inn i professor Wassermanns lekestue. Verksted, som han foretrekker å kalle det. Inntrengeren forsvant, men efterlot seg fotavtrykk i sneen og et anselig kvantum blod. Og mens fullmektig Jonas Lie forlater politikammeret, for
som han selv uttrykker det, og tilbringe noen vassermannfrie uker i hyggelig selskap med Leo Trotsky, begir Grib og Brede seg av gårde i førstnevntes store syvseter til professorens hus ute ved Holmen. Olje på havbånd utenfor norske kysten? Dummest jeg har hørt. Ja, det lyder unektelig fantastisk, men... Den ville jo flyte opp. Olje ligger jo ikke ro på havbånd. Under havbunnen, Brede. Professorens teori er at det finnes store mengder olje under havbunnen. Og så har han altså funnet opp en slags pumpe som man kan bruke til å få den opp. Rene svære galskapen. Nei, professoren lød faktisk ikke gal i telefonen. Entusiastisk, men ikke gal. Kastet seg ut i et lengre foredrag som jeg til slutt måtte avbryte. Men jeg tror nok han vet hva han snakker om. Ja, vel, ja, men så finnes det olje der, ja. Men å få bale med å hente opp den fra havbånd når det finnes pent i olje på tørt land. Pumper etter så mange biler rundt på veien. Det var vel oppimot 70.000 hvis jeg ikke tar feil. Uh-huh. Wassermann har noen visjoner om olje som morgendagens viktigste kilde til Norges... Nei, åja. Jeg måtte dessverre avbryte visjonen hans. Det interessante som kom ut av samtalen var at han serverte oss en mistenkt. En forhenværende assistent ved navn Strauss. Karl Strauss, østerriker. Og antisemitt. Det er derfor han er forhenværende for øvrig. Wassermann er jøde. Mener han at det var Strauss som var på ferd i natt? Nei, men han var skråsikker på at det ikke var Strauss. Inntrengeren var stor og kraftig, men Strauss er liten og spinkel. Han er imidlertid overbevist om at det er Strauss som har solgt opplysningen om oppfinnelsen til hvem det nå måtte være. Det hele har vært omgitt av enda mer hemmelighetskremmeri enn utvisningen av Trotsky. Han selv, hans datter Rakel, en ingeniør Jonsen og altså Strauss var de eneste som visste hva som foregikk. Og kort tid efter at Strauss fikk sparken, begynte noen å vise Wassermanns verksted påfallende oppmerksomhet. Ja, så. Nå har en turgåer kastet et blikk på verste i forbifarten. Ja, en fyr med kikkert er to ganger blitt observert i skogbyene. Og så har husstanden mottatt en rekke telefonoppringninger fra noen som bare har lagt på røret når de svarte. Noen kan ha ringt feil. Ja, og mannen med kikkerten kan ha vært en fuglelsker. Men at en selskete gjest kan ikke bortforklares. Ja, der har vi huset, tenker jeg. Skikkelig kråkerstatt, gutt. Det skuret der borte må være det berømte verste, da. Det må være litt av en type, den Wassermann. Fullmektig Grib var en behagelig overraskelse. Det virket som han tok med alvorlig, i motsetning til den arrogante Jonas Lee. Han er en berømt politimann, pappa. Og så skriver han spennende bøker, professor. Hva? Grib? Jonas Lee, eller Max Mauser som han kaller seg når han skriver. Så det er det han bedriver på kontoret sitt, skriver bøker. Det kommer en bil. Bil? Nei, ro deg ned da, pappa. Legg fra deg haglen. Vi har jo to konstabler utenfor. Jeg stoler ikke helt på konstabler lenger. Og slett ikke på han som brommet jødefaen da han rodde seg uhørt. To menn stiger ut. En streng og en borslig hvis jeg skal skue hundene på hårene. Konstablene hilser til lua. Aha, Grib, tenker jeg. De veksler noen ord, og nå kommer de opp mot huset. Ja, du får åpne for dem, du, Rakel, slik at familien gjør et godt første inntrykk. Pappa, dette er Knut Grib og Harald Brede fra oppdagelsespolitiet. Og dette er altså pappaen min. Jeg gleder meg. Han er da årsaken til at oppstyre. Og dette er Reidar. Reidar Jonsen, ingeniør som jobber for pappa. Ja, gleder meg. Men politiet blir dessverre nødt til å snakke et alvorsord med den, professor. Selvskudd er ikke noe man kan bruke efter for godt befinnende. Det står store verdier på spill, fullmektig. Og for øvrig var skuddet ladet med grovsalt. Det svir, men er ikke akkurat dødelig. Vel, vel. Vi får komme tilbake til den saken. Denne Karl Strauss, min kollega, bemerket nettopp til deres datter at det kanskje ikke var så veldig smart å gi ham sparken. Jeg hadde ikke noe valg. De husker sikkert innbrudd hos Konrad Knudsen, Trotsky Svert, for noen måneder siden. Mm-hmm. Fem unge NS-menn som utga seg for å være politifolk. Jo da, en av dem var den såkalte Gauleiter for Asker og Bærum, Didrik Rye Heyerdahl. Og en av dem var Karl Strauss. Nei, det er gønn. Denne Gauleiteren hadde sågar furnert Gestapo med navneliste over Trotskys tyske forbindelser. Og Strauss tilhørte fyrens nærmeste omgangskrets. En glødende NS-mann med direkte linje til Gestapo, ja, de forstår. Ja, og da begynner også fienden å få fasong. Jeg mener, en sånn mann løper ikke til Stalin med hemmelighetene sine. Det er det jeg har sagt hele tiden. Ja da, ja da, ja da. Vi har da heller ikke vendt det døve øret til, Reidar. Ja, men, ja, det var... Ja, var det ikke? Det var altså et menn. Ja, Karls grådighet, ikke sant, pappa? Ja, nettopp.
Han gløder nok for NS, men ikke like intens som han gløder for penger. Karl selger til høyspydende, om så høyspydende er en jøde. Ja, problemet er at grådige menn sjelden er tålmodige menn, og det tar tid å snuse seg frem til en høyspydende, med mindre man er kosmopolit og finansmann med mangfoldig kontaktflate. Passer Karl Strauss til en sådan beskrivelse? Nei, absolutt ikke. En tarvelig småborger fra Tirol som klarte å skaffe seg en lavere teknisk utdannelse. Ja, han har få, om noen, venner, bortsett fra hanekyllingene i NS. Ja, jeg klarer i hvert fall ikke å forestille meg en Karl Strauss, som i tyrolerhatten i hånden tasser inn på kontoret til en amerikansk oljemagnat. Nei, men Karl er veltalende og intelligent. Han klarte i hvert fall å skjarmere pappa til å ansette seg. Men så kom jødevitsene. Og jo da, vulgariteten tøt frem etter hvert. Men han vet at han sitter på en gullgrubbe, så han vil ikke selge til den første og beste. Er det for øvrig mulig å ta en titt på denne gullgruben? Eller er den fortsatt forbudt område for uinnvidde som betjent Brede og meg? Det bevares. Nå er jo katten likevel ute av sekken. Vi blir med ned på verkstedet, så skal jeg vise dere en modell. Jeg har laget den. Ja. Ja. Her ser dere den. Ser det som Eiffeltårnet, med et sugerør i midten? Ja, oljefontene. Det det jeg kaller en oljefontene. Ja. Det de kaller Eiffeltårnet er skråget, eller stillas som de vil. Og sugerøret er røret som skal hente oljen opp. Ja. Det bores ned i havbunnen, og straks det kommer i kontakt med olje vil denne, på grunn av trykket, sprute opp gjennom røret. Ja, og legge seg som et lokk på havoverflata. Nei. Disse svære boksene her er tanker som oljen føres inn i. Herre, det må avbryte, professor, så interessant det er her. Jeg formoder at tyvene ikke planlegger å bortføre denne digre modellen. Nei. Det er papirene de er ute efter. Prinsippene, arbeidstegningene, beregningene. Dem oppbevarer jeg i dette brandsikre pengeskapet. Og nøkkelen forlater aldri min lomme, unntagen om natten. Da befinner den seg under min hodepute, sammen med en skarpladet pistol. Ja, en nattlig tjuv må altså fjerne huet deres for å skaffe seg adgang til nøkkelen. Hva? Ja, den kaller jeg å legge huet til rette på blokka. Det finnes vel ikke bare ett sett av disse papirene? Nei, er de gal? Dette er jo mitt livsverk. Det finnes selvfølgelig et sett til, men det er bare to mennesker på denne jord som vet hvor det befinner seg. De og den andre? En 100% pålitelig person. Det er alt de trenger å vite. Jeg trenger faktisk å vite mest mulig. Vel, jeg er jo bare nødt til å stole på dem, og deres kollega er jo... Deres kollega, ja... Ja vel, en studiekamerat. Og nær venn oppbevarer det andre settet i sitt hjem. Direktør Wang. Herbert Wang. Å, herregud. Hva behag? Wang er jo en kjent person, det var bare det min kollega gav uttrykk for. Ja, nettopp. Ja, hvem har ikke hørt om Herbert Wang? Ja, nettopp. En av samfunnets støtter, en mann hevet over mistanke. Og ikke engang deres datter og ingeniør Jonsen vet at papirene befinner seg i Wangs varetekt. De vet ikke engang at papirene eksisterer. Ikke fordi jeg ikke stoler fullt og fast på dem, men det de ikke vet har de ikke vondt av. Ikke før de blir utsatt for tortur. Hva? Pappa, mannen fra assuranseselskapet er her. Og de ringte fra kringkastingen. Du skal være der om 2 timer. Ja, jeg kommer straks. Vi er ferdige her. Ja, vi er vel ferdige her, i hvert fall i denne omgang. Hva skal de i kringkastingen, om jeg tør spørre? Jeg skal selvsagt ikke si et ord om dette hvis de er engstelig for det. Nei, jeg skal legge frem mine ideer i et litet radioforedrag. Prøv å gjøre dem forståelige for menig mann. Nå vel. Jeg skal sørge for politivaktøyene rundt. Og dersom de, deres datter eller Jonsen forlater eiendommen, så gjør det med politieskorter. Fra nå av må de ikke ta noen sjanser. Jeg gir meg over. Her har han 3 millioner nordmenn å velge mellom, og så lander han på Herbert Wang. Han ansetter en antisemitt og enes mann som assistent, og betror sin dyrebare hemmelighet til en av de verste kjeltringer utenfor murene. Jeg håper han er en større vitenskapsmann enn menneske kjenner. Wang har jo selvfølgelig kopiert disse papirene han sitter på, og lagt dem ut for salg over hele kloden. Ja, men hvorfor skulle han da forsøke seg på Wassermanns verksted? Han har jo allerede alt han trenger. Avledningsmanøver. Det er slik at professoren ikke skal mistenke når det begynner å sprette opp Eiffeltårn med sugerør utenfor verden kyst. Alt er mulig når det gjelder Herbert Wang. Men la oss begynne med herr Strauss. En lav, grå sol kjemper mot førjulsmørket over det østlige Oslo denne dagen.
Det er trengsel i gatene ved Nybroen. Travle biler kives om plassen med tungt lastede kjærrer forspent store raggete trekkhester. En liten armada av syklister prøver å holde balansen over isvuller og snehauger. Kjappe visegutter piler hit og dit og forserer madammer og brøytekanter med samme eleganse. Avisselgerne har ferske middagsaviser. Fra Osterhausgatens trelasthandlere høres viningen av motorsager. Og Frelsesarmeorkesteret på Ankertorvet prøver med blandet hell å mane en stemning av forestående jul inn i krombøyde sjeler. En stor innelukket syvseter stopper i Christian Krohgs gate, og to kraftige menn stiger ut og går inn i nummer 16. Ja, dette er riktig gård. I hvert fall den han bodde i da han ble pågripet etter innbruddet hos Trotsky. Står ikke Strauss på noen av postkassene? Ingen er navnløse heller. Nei, vi får prøve dør til dør. Ja. Vent, nå kommer det noen. God dag, fru. Vi er fra politiet og søker en Carl Strauss. Ja, det var ikke et øyeblikk for tidlig. Hva behager? Ja, dere skal vel ta han. Den fyren er en solid drittsekk. Jeg bevarer min munn. Med andre ord, han bor her? Ja, det står nå Lauritsen på døra. Strauss har ikke orket å skifte skilt. Men bli med, jeg skal vise dere. Det er litt kronglet denne gården. Her er det... Ingen hjemme da, Trutel? Det må han være. Jeg bor jo vegg i vegg. Jeg har jo hørt lyder fra stua hans for litt siden. Hadde han gått ut, så ville jeg jo hørt det sånn som døra hans knirker. Meget interessant. Skal jeg sprenge døra? La oss først finne ut om den er låst. Og det er den ikke. Hallo? Noen hjemme? Hallo? La oss gå inn. Daggern. Skutt i hjertet, og ikke med grovsalt. Skjønt den bandasjen rundt benet. Merkelig. Ja. Jeg sa ikke hva som mann at du gitt... Er det? Jeg er liten tvil om det. Har de telefon? Ja. Da må jeg be om å få låne den. Og slik vil man i fremtiden kunne løse det problem som vi allerede nå må forutse... I disse tider med rivende teknologisk utvikling og både eksisterende og kommende storkonflikter og kriger. Vi kan unngå enhver knapphet på den livsfornødende olje. Den ligger der på havets bunn, klar til å pumpes opp. Ja, ærede lyttere, jeg vil si det så sterkt som at boring efter det sorte gull på havbunnen vil bringe vårt eget land inn i en ny tidsalder, preget av uhørt rikdom og fremgang. Takk for oppmerksomheten. De hørte et foredrag av professor Abel Wassermann. Og nå følger dagens reklamekvarter. Herr professor, det står noen journalister utenfor og venter på dem, og fullmektig Gribb fra oppdagelsespolitiet. Hva gjelder det? Det sa han ikke, bortsett fra at det hadde visst noe å gjøre med et dødsfall. To herrer smetter ut i Klingenberggaten fra brødrene Halls gamle pianofabrikk, hvor Norsk Rikskringkasting har sine lokaler, og vandrer kjapt bort til Stortingsgaten. De stanser utenfor Casino Kino, hvor de tilsynelatende gir seg til å studere plakaten til den franske film Kvinneklubben. Dette er jo forskrekkelig. Men jeg håper de ikke får ramme alvor nu vil mistenke meg for å ha tatt Strauss av dage. Ja, ikke med mindre de hadde rigget opp et selvskudd til. Ladet med skarpt. Ja, men hva er det? Men det er noe som virker litt merkelig. Ja. Ifølge dem var ikke Strauss inntrengeren. Men like fullt hadde han spor efter en ladning grovsalt i leggen. Hva? Hvordan vil du forklare det? Jeg kan ikke forklare det. På tro er det, det var ikke Strauss som... Herregud, dette minner meg mer og mer om den rene smusselektyret. Men nu må de vel tro meg når jeg sier at det er sterke krefter på jakt efter min oppfinnelse. Ja, det kan se slik ut. Bare et spørsmål, professor, før jeg sender dem hjem til verkstedet. Herbert Wang, når snakket de med ham sist? Nu vel. Han ringte meg i dag morges. Og før det? Ansikt til ansikt? Vi spiste middag sammen på Blom for, ja, det må være 4 dager siden. Men de mener vel ikke at... Herregud,
De får meg til å føle det som om jeg er omgitt av lutter, røver og banditter. Du hadde rett, sjef. Sanne, har han ikke drullet med han også? Nei, det betyr ikke at jeg hadde rett, Jerven. Bare at jeg ønsket å få vite om han hadde et... Og det har han. Jonsen, Reidar, født 6. juni 1906. 3 måneder betinget for legemsfornærmelse i fjor høst. Mm-hmm. Og vet du hvem han legemsfornærmet? Nei, vent, vent. Jo, nå husker jeg Herbert Wang. Din hukommelse er makeløs, Breda. For jævlig. Jeg mener at han ble dømt for å legemsfornærme Herbert Wang. Han fornærmet han ganske grovt, for å si det slik. Han får ikke 3 måneder for bare å dra til en fyr. Jeg fant ut hvorfor de to barket sammen. Gammelt nag. Herbert Wang slo seg opp under jobbetiden, blant annet på bekostning av Reidar Jonsens far, som tappte alt han hele. Lyder som den Wang vi kjenner, ja. Du har bare hørt begynnelsen. Wang fortsatte å slå seg opp under forbudstiden. Hovet inn penger i lassevis på spritsmugling. Hvilket ikke kan bevises. Nei, fanden tar vel vare på sine. Wang lokket Jonsens desperat blakke far med seg på det eventyret, for liksom å gjøre det godt igjen. Jonsen senior ble pågrepet i selskap med 2000 liter sprit og begikk selvmord på cella. Ja, huser den affæren. Så Wassermanns ingeniør er sønn av den Jonsen. Ja, så da Jonsen i noe bedugget tilstand gikk rett på Herbert Wang i det denne kom ut fra teaterkaféen. Nei, jeg skammer meg over å innrømme det, men jeg grep meg i å smile da jeg fikk høre at noen hadde gitt Herbert Wang rundhjuling på åpen gat. Jaså, det var Wassermanns ingeniør som utførte den bragden. Ja, på tide jeg slår av en prat med den godeste direktør Wang. Skal jeg bli med? Nei, jeg ser heller at du drar tilbake til åstedet og prøver å finne en forklaring på det spørsmålet som for øyeblikket opptar meg mest. Og det er... Ja, hva er forklaringen på at naboen, som hørte romstering fra Strauss leilighet og ville ha hørt om ytterdøren knirket, ikke hørte skudd? Kirkeveien ligger i eftermiddagsskomring. Bilene beveger seg forsiktig på det glatte føret. En av dem, Knut Gribbs store syvseter, stanser ved en murvilla som ligger litt tilbaketrukket fra gaten vis-à-vis Frognerparken. Herfra ser man rett over til en merkelig tårnlignende trebygning som skjuler det som skal bli Vigelands mektige monolitt. Gribb går bort til villaen og ringer på. Ja, så. Er det de som er på farten? Det er nok det, direktør. Har de arrestordre eller ransakelsesordre denne gangen? Ingen av delene. For en gangs skyld tror jeg vi har felles interesser. Forutsatt at de har interesse for deres gamle venn, professor Wassermann. Skjønner. Jeg burde vel ha forstått det straks. Det er bare det at jeg ikke har syndelig gode erfaringer med personlige besøk av nettopp dem. Vel, de får stikke på. Takk. Ja, slå dem ned. Men husk, det er ikke bare fordi de er i tjenesten at jeg ikke byr dem på en drink. Det var heller ikke meningen at dette besøket skulle bli begynnelsen på et vakkert vennskap. Nei, jeg vet i det minste at det dreier seg om drap og innbruksforsøk. En viss Carl Strauss, som jeg har hørt Abel, ja, altså professor Wassermann snakke om. Han måtte gi fyren sparken. Selv har jeg aldri truffet ham. Ja, greit å vite. Men den viktigste grunnen til at jeg er her er de papirene de oppbevarer for professoren. Jeg vet de er pålagt streng taushetsplikt, så jeg foreslår at de ringer Wassermann og spør ham om det er i orden at de diskuterer saken med meg. Telefonen står der borte. Ja, visst gjør den det. Vel, nei, det er ikke nødvendig. Siden de vet at jeg sitter på de papirene, betyr vel det at Abel har fortalt dem dem. Mm. Dere to var de eneste som visste om dette reservesettets eksistens? Jeg har i hvert fall ikke nevnt det med et ord for en levende sjel, og Abel er ikke løsmundet. Ja, det er med andre ord overflødig å spørre dem om de har vært utsatt for noe innbruddsforsøk i det siste, eller oppmerksomhet fra mistenkelige personer. Huset mitt har vært holdt under oppsikt fra tid til annen, men bare av politifolk. De burde lære karen deres litt mer om forkledning, Grim. Ja, takk for tipset. Hva synes de for øvrig om Wassermanns oppfinnelse? Tja, den fungerer sikkert, såpass tiltro har jeg da til min venn. Men verdien derimot, ja... Det avhenger av om det finnes et marked for den, og mellom oss sagt, jeg har ikke et ord til Abel om dette, men mellom oss sagt, så tror jeg han er for tidlig ute. På hvilken måte? Jeg har sondert terrenget litt. Under en reise i de Forente Stater for noen måneder siden, så traff jeg en oljemagnat. Jeg fortalte ham at en venn av meg, en geolog, mente at det fantes oljeressurser under havbunnen, og Jenkins sa at det var et beviselig faktum. Jeg spurte om han trodde det var noe å investere i, metoder til å hente opp den oljen. Og han sa nei. Om 500 år, sa han, vil man kanskje begynne å tenke i de baner, men i dag er det fullstendig bortkastet. Verden har mer enn nok olje på tørt land.
Er de enige med ham? Ja, hverken enige eller uenige. Jeg er ingen fagmann. Ja, da sier jeg takk for hjelpen så langt. Bare en ting til. Når snakket de med Wassermann sist? Jeg ringte ham faktisk i dag. Det har vrimlet av pressefolk der ute, så han måtte be om unnskyldning og legge på. Men for noen dager siden så spiste jeg middag med ham på Blom. Treffes dere ofte? Nei, det har litt sammenheng med hans smule paranoia. Han regner med at fienden, hvem nå den er, vil anta at han har et ekstra sett papir. Og han vil ikke at mistanken skal ledes i min retning gjennom for meg en omgang. I tillegg så har vi ikke så mye felles lenger, bortsett fra minnen om gamle dager. Kjenner de folkene som jobber for ham? Nei, jeg har aldri vært her ute. Hvordan går det med prosjektet, spør jeg. Strålende, svarer han. Og så skifter jeg samtaleevne før han rekker å kjede meg med detaljen. Ja, der var det ikke mer. Nei. Jeg finner veien ut selv. Å nei da, jeg følger dem til døren for å forvise meg om at de virkelig går. God kveld, Grip. God kveld. Ja, er det professoren de søker, så jobber han nede i verkstedet. Det var faktisk dem jeg ønsket å prate med, Jonsson. Ja vel, stig på. God kveld, fullmektig. God kveld, frøken Wassermann. Ja, jeg skulle gjerne hatt en liten prat med ingeniør Jonsson under fire øyne. Av hensyn til meg eller etterforskningen? Vel, dem faktisk. Ja, i så fall bør jeg opplyse at Rakel er min forlovede, og at vi ikke har noen hemmeligheter for hverandre. Ja, for hennes far, kanskje, men ikke for hverandre. Er hun også informert om alt i deres fortid? De sikter til mitt rulleblad. Ja, hun vet at jeg har en dom på meg, og hun vet hvorfor. Det vet for øvrig også hennes far. Jeg fikk meg nesten ikke til å tro det. Onkel Herbert har alltid vært så hyggelig. Onkel Herbert? Jeg kalte ham det som liten. Far mener at Reidar må ha misforstått et eller annet. Selv så... Vel, jeg foretrekker å tro på Reidar. Jeg tenkte å spørre onkel Herbert rett ut, men jeg har ikke sett ham på over et år. Han er jo som ute og reiser. Ja, selv snakket jeg med ham for en liten time siden. Han liker alltid dårlig å få besøk av politiet. Hører du, Rakel? De mener vel ikke at han er... At han har gjort noe galt? Ja, det har jeg ikke lov til å mene offentlig, før jeg klarer å samle tilstrekkelig med bevis. Men nok om Herbert Wang. Ja, ja, de hadde noen spørsmål til meg. Ja, de har faktisk allerede besvart dem. Jeg ønsket å vite om familien Wassermann var informert om deres fortid, og det er den. Hvorfor var det så viktig? Ja, dystre hemmeligheter er gode pressmidler. Det var noe sånt de mente, fullmektig. Korrekt. En liten ting til forresten. Hvem av dere var det som så den mannen med kikkerten? Det var professoren. Og disse merkelige telefonoppringningene, der røret bare blir lagt på. Hvem var det som tok telefonen? Ja, stort sett meg. Fire ganger, men Rakel har også opplevd det en gang, eller to. Tre? Ja, jeg skjønner ellers ikke at dette er så viktig lenger. Saken må da være nok så opplagt. Altså, Strauss prøvde å bryte seg inn og stjele papirene, og den, eller de som drepte ham, er hans oppdragsgivere. Da gjelder det vel å finne dem. Men det var ikke Strauss som prøvde å bryte seg inn. I hvert fall mente pappa det. Hva? Det har ikke jeg hørt noe om. Han sa det til meg, men han glemte vel å nevne det for deg da. Men var ikke han... Hadde ikke Strauss fått et skudd i benet? Hvordan henger dette her sammen? Ja, det er spørsmålet. Nå, da skal jeg ikke plage dere lenger. Takk for hjelpen. Og gratulerer med forlovelsen forresten. En ny dag gråner over Oslo. Det er lille julaften og mildt for årstiden, 7 grader pluss mot normalt minus 4. Allerede de tidlige morgentimer går juletrehandelen livlig nede på Youngstorget. Og fra en rekke av hovedpolitistasjonens vinduer strømmer gult lys, som i annen etasje hvor oppdagelsesavdelingen har sitt tilhold. Bård, folkens. Bård. Jeg har sett forsidene. Innsiden også. Hva skjer? Har vi sett det skjedd annet enn denne historien med Strauss og Wassermann de siste døgnene? Og så har vi fått snusen i at Trotsky er kastet på døren. Til arrestasjonen av Ryr er stua vekk, nederst på side 2. Men heldigvis har ingen fått med seg at Strauss også var såret i benet. Nei, du ga jo beskjed om at det ikke for noen pris måtte lekke ut. Jeg skjønner ikke hvorfor det, men... Jeg skal forklare det efterpå. Først, hva fant du ut på åstedet i går? Ja, i ten kjeft har hørt skuddet. Hæ? Det er en lytt som fane den gården, men skuddet har ingen hørt. Og for naboen ikke hørte døra knirket da drapsmann kom og gikk, fant vi imidlertid en grei forklaring på. Soveromsvinduet var bare skjøvet igjen, haspen var ikke satt på. Det vinduet vender ut mot et trangt smug der det sjelden er folk. Saken må jo være klar.
Den eller de som drepte Strauss regnet med at han var en av de første som ville få besøk av politiet etter det mislykkede innbruddsforsøket. Og det var beleilig at han da ble funnet død med en ladning salt i beinet. Ja, du mener at Strauss ble drept fordi noen trengte en syndebukk? Ja, han virker fornuftig. Man tok risikoen med å bringe den døde hjem til seg selv fordi man ikke bare trengte en syndebukk, men trengte det i en fei. Det var viktig at Strauss ble funnet og identifisert før politiet rakk å tenke for mye i andre baner. Ja, eneste andre banen jeg rukket å tenke er oppkalt etter Herbert Wang. Men da har vi i hvert fall en mann som med 100% sikkerhet ville bli mistenkt, og er fullt klar over det selv. Men det er noen merkelige omstendigheter her. Ja, jeg er ute ved det. Samme her. Professoren sier at den skadeskutte inntrengeren ikke er Strauss. Han forteller det til datteren Rakel og til oss. Men han rekker ikke å fortelle det til Herbert Wang før Carl Strauss allerede er drept. Riktig. Men han glemte også å nevne det for ingeniør Jonsen. I hvert fall virker det slik. Men Jonsen er vel ikke den som kan stampe opp en leiemorder i en fei? Ja, det behøver ikke ha skjedd i en fei. Har dere for øvrig spandert litt tankegang på de mystiske telefonoppringningene? Ja, litt, men med magert utbytte. Ifølge Lis rapport hadde husstanden totalt mottatt 7 slike oppringninger. Jonsen fortalte at han hadde mottatt 4. Rakel sa at hun hadde mottatt 3. Dermed blir det 0 igjen til professor Wassermann. Du tok poenget. Vi har å gjøre med en person som ønsker å snakke med Wassermann, men som legger på røret hver gang en annen professor tar en telefon. Og du kan tenke deg grunnen? Jo, altså... Jo, Rakel og Jonsen kjenner stemmen hans, og han ønsker ikke at de skal få vite at han er i forbindelse med Wassermann. Riktig. Ja, ja, nettopp. Det var det jeg hadde tenkt å si. Da sitter vi altså igjen med vår gamle venn, Herbert Wang. Kanskje. Og så har vi en ting til. Hva da? Det bør professor Wassermann svare på. Knut Gribb kunne ha benyttet telefonen, men det finnes nysgjerrige og løsmunnede sentralborddamer, og Gribb er ikke en mann som tar unødige sjanser. Sist jeg var her ute dukket opp en mann fra et assuranseselskap, en som skulle taksere skadene. Ja. Dreier det seg om en helt vanlig skade- og tyveriforsikring? Eller har de tatt litt ekstra i av hensyn til oppfinnelsen? Jeg har nok tatt litt ekstra i, som de kaller det. Verkstedet med innhold er forsikret for 200.000 kroner. 200.000? Det lyder kanskje mye, men det utgjør bare en brøkdel av oljefontenens reelle verdi. Jeg bestrider ikke oppfinnelsens verdi. Men når en mann ønsker å tegne en så høy assuranse, så ønsker vel også assurandøren å forvisse seg om at det dreier seg om reelle verdier? Jeg måtte selvfølgelig gi forsikringsselskapet et innblikk i hva jeg holdt på med. Legge frem arbeidstegninger, forklare prinsipper... Så deres datter, Carl Strauss, Herbert Wang og ingeniør Jonsen var altså ikke de eneste som kjente til det som foregikk? Alvorlig talt. De insinuerer vel aldri at et forsikringsselskap ville... Du, verden, det falt meg slett ikke inn. Et aktverdig foretagende som et forsikringsselskap... Er det mer som ikke har falt i min? En bank, for eksempel, som har lånt en penger til dette prosjektet? Nei. Jeg har riktig nok opparbeidet meg en solid gjeld, men ikke med sikkerhet i oppfinnelsen. Jeg har tatt opp pantelån på huset og verkstedbygningen, men i banken nevnte jeg ikke oppfinnelsen med et ord. Ja, fint. Men skulle de komme på flere mulige lekkasjekilder, så ring meg sporenstreks. Sporenstreks? Beklager denne forglemmelsen. Jeg kunne bare ikke forestille meg at et aktverdig foretagende som et forsikringsselskap. Du verden. Hei, Grim. Ja, hallo. Ja, det var raskt ekspedert. En elektrisk visp. Og ja, det lød bedre. Nå, ikke det, nei. Jo da. Men hva med... Ikke, garantert ikke. Utmerket, takk for hjelpen. Nå, hva var det? Patentkontoret. Jeg ville finne ut om Wassermann hadde tatt patent på oljefontenen sin. Men det viste seg at vår gode professor har tatt patent på litt av hvert i årenes løp. Men ikke på Eiffeltårnet med sugerør i midten. Men man tar vel ikke patent på noe før man er ferdig med å utarbeide det? For alt vi vet er ikke professoren stort mer enn halvveis i sitt skapeverk. Nei, men hvem har interesse av å stjele et halvferdig skapeverk? Nå da. Hei, Grim. God dag, professor Harbit. Er de ferdige med obduksjonen? Ja vel? Nå. Interessant. Takk skal de ha. Det var som pokker. Hva da? Rettsmedisineren sier at Strauss fikk det skudd i benet flere timer før han ble drept. Jaha.
Det betyr... At vi må revidere en god del av hva vi har tenkt, og at du og jeg skal belage oss på en liten ekspedisjon, Brenne. Selveste lille julaften. Atter en gang har nattemørket senket seg over professor Wassermanns kråkeslott på Holmen, og atter en gang er noen i ferd med å snike seg frem mot verkstedet, der den uvurderlige oppfinnelsen befinner seg. Denne gang er det imidlertid ikke snakk om en mannsperson, men om to. To menn som ubemerket når frem til døren. Den ene smetter en dirk inn i låsen og dirker den opp med en fagmanns behendighet. Jeg er like lite glad hver gang vi gjør noe sånt som dette. Spar kommentarene til vi er vel inne. Sånn. Så, inn med deg. Forbudet mot å bryte seg inn i verkstedet omfatter vist også politifolk. Tar jeg feil, forlater vi bare stedet like ubemerket som vi ankom det. Har jeg rett, sparer vi et assuranseselskap for store penger. Ja, sett i gang med det. Egentlig ganske pinlig for etaten, dette. Bryter vi oss inn rett for nesa på to konstabler som har som eneste oppgave å passe på at ingen bryter seg? Jeg tillot meg å gi dem nye instrukser før de overtok vaktholdet. Gi blaffen i verkstedet, sa jeg. Hold øye med villaen, og merk dere hvem som kommer og går. Jeg håper professoren ikke har lagt ut nye selvskudd. Nei, ingen fare. Han har oppnådd det han ønsket med selvskuddene sine. Masse oppmerksomhet. Ja, han har stått i avisene, vært på radio. Ergo må det være sant. Straffedømt MS-mann med Gestapo-forbindelser ble myrdet efter å ha forsøkt å stjele oppfinnelsen. Det mer enn antyder at mektige krefter er uhyre interessert. Ergo er den svært, svært verdifull. Mens den i virkeligheten er totalt ubrukelig. Eller totalt uselgelig. Fordi den er totalt meningsløs og vil fortsette å være det i minst 500 år til. Wassermann kan ikke ha skjønt det fra starten av. Neida. Det var nok med oljefontenen som med den elektriske vispen, altså den elektriske brødristeren. Den elektriske hva for noe? Brødristeren. Ifølge Jerven var det en tingest med to sprekker, som man skulle stikke brødskiver ned i, en i hver sprekk. Og vips, så var de ristet. Fyr må jo være like sprø som de brødskivene. Han skal vist ha tatt patent på en elektrisk barbermaskin også. Ja, ja, uansett så hadde han klokketro på alle prosjektene. Og det hadde han sikkert på oljepontenen også. Inntil Herbert Wang hadde sondert terrenget og funnet ut at var det noe verden ikke hadde bruk for, så var det oljefontener. Men da hadde han allerede stiftet gjeld langt oppover pipa. Ja, plutselig befant han seg i en desperat situasjon. Oppfinnelsen som skulle gjøre ham rik var i ferd med å ruinere ham. Og jeg formoder at det var på dette punkt Herbert Wang grep inn og overtok tankevirksomheten for ham. Hei, Dan. Hei. Hei. Tror jeg vi har noe? Nei, jeg kommer. Jeg senker lysstrålet litt. Så. Skal jeg se. Ja, visst, ja. Dynamitt nok til å blåse en landsby i filler. Og dette må være en slags tidsinnstillingsmekanisme. Ja, slik at fyren kunne skaffe seg vanntett alibi. For ikke å si bombesikkert. Skal vi taune inn med det samme? Vi har i hvert fall et og annet å snakke med den godeste Wassermann om. Og svarene bør helst være gode. Du sa aldri hvem det var som la på røret hver gang Rakel Wassermann eller Jonsen tok telefon. Det var Carl Strauss. Rakel og Jonsen måtte ikke få greie på at Wassermann opprettholdt kontakten med Strauss efter den såkalte oppsigelsen. En offer? Strauss var vel den eneste kjeltring Wassermann kjente. Bortsett fra Herbert Wang? Bortsett fra Herbert Wang. Og hvem der? Det er Grib. Et øyeblikk bare. Jeg beklager at vi kommer anstigende på denne tid av døgnet, men vi må snakke med professor Wassermann med det samme. Ja, Wassermann er ikke hjemme. Hva? Ja, han fikk en telefon for en liten halvtime siden, så føk han på dør. Jeg har hørt han krangle med en av konstablene. Konstablen ville ikke at han skulle dra noen sted uten politieskorte, men Wassermann sa at han dro på eget ansvar, og så hev han seg inn i bilen sin og forsvant. Sa han noe om hvor han skulle? Nei, men han virket innbitt, ja, sint. Rakel spurte ham om han hadde fått dårlige nyheter, og han mumlet noe om at
Ja, noe vi ikke klarte å oppfatte, og så strøk han på dør. Hva gjør vi nå? Vi skyter et skudd i blinde, og håper endelig at vi treffer Blink. Kom igjen, Brede, fort! Utover kvelden har været klarnet, og stjerner glittrer koldt på den sorte himmelen. Men de to mennene i haven på baksiden av villaen i Kirkeveien, halvt skjult i skyggen av huset, er ikke spesielt opptatt av naturen. Du er den største idiot jeg noen gang har samarbeidet med. Og du er den verste kjeltringen jeg har vært borte i. Jeg sa uttrykkelig at du ikke skulle komme hit. Og du bare klasket på røret da jeg utba meg en forklaring. Man snakker da for fanden ikke om den slags over telefonen. Nei, men her og nu kan vi snakke. Og hva var meningen med å ta livet av stakkars Karl? Demp deg, forpokker! Den haven er nok stor, men den vender ut mot gaten, og det hender faktisk at det vandrer mennesker der, også på en kveld som denne. Ja, så hvorfor går vi ikke inn? Hvor mange ganger skal jeg måtte si det? Veggene kan ha øl. Ja vel, men hva var meningen med å ta livet av stakkars Karl? Jeg begriper vel at vi måtte lukke kjeften på det nevnte. Du må da ha skjønt at det var planen hele tiden. Alldeles ikke. Hva tar du meg for? Det spørsmålet svarte jeg for litt siden. Ja, jeg er i hvert fall ingen morder. Jeg la ut selvskudd slik du ba meg om. Og vi var enige om at du skulle sende en mann som skulle bryte opp verkstedøren, utløse selvskudd og stikke av. Jeg ble overrasket da jeg så at det var Karl som kom sjanglen ut fra verkstedet. Men trodde bare han spilte komedie til ære for eventuelle tilskure. Og da jeg så blodet og skjønte at han virkelig var skadet, så fikk jeg sjokk. Du fortalte ham ikke om selvskuddene. Du ba ham bare om å bryte seg inn og romstere litt. For alt du visste kunne ha kostet ham livet. Det var planen at det skulle koste ham livet. En død NS-mann, at på til en som var innblandet i innbruddet hos Trotsky, det ville være noe for avisene. Stor politisk spill om en fantastisk oppfinnelse. Jeg trodde jo du ville hatt vett til å bruke noe kraftigere enn en vanlig ladning grovsalt. Og hvorfor skulle jeg det når det aldri var meningen å drepe noen? Ja, jeg trodde i hvert fall du ville hatt vett til å utpeke Karl Strauss som inntrengeren i stedet for å prøve å dekke ham. Du sa du skulle sende en mann, og sendte Karl. Selvfølgelig løy jeg på politiet. Jeg kunne ikke ane at du ville at jeg skulle angi ham. Ja, en fyr med vett i skallen ville ha skjønt det. At fyren tråkket på selvskuddet, burde fortalt deg hvordan jeg hadde planlagt det. Jeg er dessverre ikke i stand til å tenke som en forbryder. Ja, såpass har jeg allerede skjønt. Hva i huleste mente du med å fortelle Grib at jeg satt med sikkerhetskopier av de hersens papirene dine? Akkurat det du gjorde jeg med fullt overlegg, som en aldri så liten livsforsikring. Nå er ditt navn trukket inn i saken, og skulle noe tilsøte meg, vil ikke fullmektig Grib styre seg helt blind på NS og Gestapo. Fordømt amatør. Forsikringssummen vil jo bli utbetalt til deg, alternativt din efterkommer. Dreper jeg deg, får jo ikke jeg 5 flatøre. Men når du har fått din del av pengene, vil jeg bare være nok et nøyt du må lukke kjeften på. Hør. La oss slutte å krangle. Ja. Jeg har kanskje ikke vært så glup jeg heller. Jeg trekker tilbake det der med en idiot, for sannheten er jo at du har taklet dette på en fremragende måte. Det radioforedraget og uttalelsene til avisene. Du har klart å holde hodet kaldt. Jeg hadde ikke noe valg. Måtte bare gjennomføre min rolle. Og det har du gjort med glans. Hør, nå går vi inn i lysthuset. Lysthuset? I denne kulden? Det er elektrisk oppvarmet. Vi roer oss ned med en drink eller tre. Jeg har noen flasker førsteklasses konjak der. Ah, ja, jeg kunne trenge en drink efter dette. Ja, jeg også. Ja, her er vi. Stig på. Aldre foran skjønnet, er det ikke så det heter? Takk. Vær så god, vær så god. Idiot er du like fullt, men på ett punkt hadde du rett. Du er bare nok et naut hjem å lukke kjeften på. Friheten er mer verd enn 100.000 kroner, og du er for dum til at jeg tør la deg gå løs. Slipp den kniven! Satan! Slipp kniven, sønn! Vi har deg på kornet. Ja. Sånn, ja. Hvor lenge har dere stått her? Lenge nok til å gjøre dette til en av de lykkeligste dager i mitt liv. Og frem med lankene, vann. Jeg har et par pene mansjetter her, i deres størrelse. Han har fått en stygg hjernerystelse, men det er ikke noe brudd, sa legen. Han blir helt bra igjen, i hvert fall fysisk. Det gleder meg å høre. Jeg vet ikke om jeg skal omfavne dem eller dra til dem. De reddet livet hans, for så å kaste ham i fengsel. Ja, da vil jeg foreslå omfavnelse. Du, ja, Grib hevnet din fars død. En hevner har ikke noe i politiet å gjøre, frøken Vassemann.
Det jeg gjorde var å sette en stopper for en langvarig og omfattende forbryderkarriere. Ja, først lokket han min far til å prøve seg som spritsmugler. Og deretter lokket han din far, Rakel, til å prøve seg som forsikringssvindler. Jeg håper virkelig at straffen blir like langvarig som forbryderkarrieren. Ja, det er nok praktisk umulig, jeg er redd. For Wang er ingen ung mann lenger. Men han kan bli siktet for, eller han vil bli siktet for drap, drapsforsøk, bedrageriforsøk, pluss alt det vi klarer å grave frem når vi går igjennom hans bolig, bankkonti og arkiver. Wang slipper neppe ut igjen før han blir benådet av helsemessige årsaker. Og pappa får vel noen år for dette? Jeg skal selvsagt fremlegge alle formildende omstendigheter. Resten blir opp til retten. Men jeg har allerede snakket med deres fars advokat og gitt ham bevisene på at professoren handlet under tvang. Han skyldte Wang penger, og Wang truet ham til å delta i bedrageriforsøket. Jeg tror han vil slippe relativt billig. Reidar har rett. Jeg omfavner dem, jeg. Ja, ikke her, jeg mener. God jul, fullmektig. Ja, takk i like måte, frøken Massemann. Ja, ja. Og hva gjør en berømt politimann på en julaften? Eller... Ja, jeg skal si det til ham. Ja, det var en beskjed til dem, fullmektige, fra deres kollega Jerven. Thomas Ryer er rømt fra varetektsarresten. Der har de svaret på det de spurte om, frøken Massemann. I serien om Knut Gribb har vi sendt Det sorte gull av Jan H. Jensen. Knut Gribb ble spilt av Lasse Lindner, Harald Brede, Trond Brenne, Finn Jerven, Mats Austdal, Abel Wassermann, Ståle Bjørnhaug, Rakel Wassermann, Silje Torp Færavåg, Reidar Jonsen, Kristian Skolmen, Herbert Wang, Anders Hatlo, Jonas Lie, Helge Winther Larsen, nabokona Kari Svensen, Thomas Ryer, Jan Grønli, Aloman, Nils Nordberg og forteller Kai Remlov. Musikk Sigurd Jansen. Fremført av Kringkastingsorkestret, dirigent Tom Schellum. Produsent Mette Sapiro, inspisient Gjertrud Helland, lyd Jan Erik Hol, manusbearbeidelse og regi Nils Nordberg.